Veterinærinstituttet er helt avgjørende for det vi gjør på dyrehelse i Norge, og er også helt avgjørende for den viktige jobben som Landbruks- og matdepartementet gjør på dyrehelse. Og nå er vi jo så heldige å få være i det nye bygget til Veterinærinstituttet her på Ås. Nye fasiliteter som skal bidra nettopp til å forske enda mer på dyrehelse. Og så skal Norge fortsette å være best i verden på dyrehelse. Da trenger vi et veterinærinstitutt som er på i ulike saker, og det opplever jeg at Veterinærinstituttet er. Veterinærinstituttet har jo nå fått helt nye lokaler. Det er veldig bra. Vi ser også at laboratoriumarealene er mye bedre egnet her til å nettopp gjøre det viktige arbeidet Veterinærinstituttet gjør, særlig på dyrehelse. Og dette er et arbeid som blir viktig fremover. Regjeringen har jo også nå varslet at vi skal legge frem en dyrevelferdsmelding. Det arbeidet kommer til å bli viktig, og da kommer innspillene herifra også å bli viktig i det arbeidet.